I dag skal vi se nærmere på noen arter som kan være litt ekstra krevende for innredningen på jobb. Vi har for eksempel det trøtte dovendyret, den lett stressede tidsoptimisten, den rådville nøleren. Våre produkter tåler å bli brukt, så her trenger ingen å holde igjen. Kjøp dine gode produkter på ajprodukter.no.